firma som etablerer seg, som driver med elektriske båter og motorer. Noen små, noen litt større. Nå skal vi besøke en av de, Green Waves, som holder til her på laget I Tvedestrand kommune. Da vi på laget, og det Green Waves. Kan du si litt om bakgrunnen for hvorfor det startet det selskapet? Det vel min personlige interesse for alt som nytt. Så det begynte når jeg jobbet nede I Dubai, det var der I halvannet år. Og så leste jeg at de ville sette elektromotor I de her Abrahamene som går over kriken. Og det slo meg at det var jo, de gamle båtene var jo omtrent som den gamle båten min. Den bråkte og røyk og det var ubrukelig. Så kjøpte jeg et sett, og så når jeg kom hjem så satte jeg inn. Det tok bare noen få timer. Og det var jo suksess, så da brukte jo hele familien båten I stedet for at det var meg som av og til måtte ned og øyse og ut og kjøre. Så mer brukervennlig med elektrisk båt? Absolutt, og det var I 2008. Så har vi, gjorde vi noe for en bekjent I 2009, og så begynte vi vel I 16-17, så kjøpte vi noen brukte båter og satt inn elektromotor. Hva vil du si fordelen med en elektrisk båt fremfor en annen vanlig fossildrevet båt? Stillhet. Ja. Det stillhet. Men man må kanskje offre noe hvis du skal kjøre elektrisk, og det man må offre vel kanskje fart da? Det jo båter som går opp I 50 knop, sånn at du kan få det hvis du vil. Men foreløpig så batteriteknologien ikke kommet dit. Så langsomtgående, eller den nye båten som skal lanseres nå på sjøen for alle, den som vi har utviklet, den går 15 knop. Ja, så det, nå ser vi jo den båten dere har produsert, men så kommer det med en ny båt som lanseres nå. Ja, den skal gå Hirtshals Lynger og med margin. Med margin? Ja, det vil vi jo helst ikke bruke telefonen der ute. Nei, for det, hva liksom største motforestillingen du møter når folk snakker om elektriske båter og motorer? Nei, det rekkevidde. Ja. Og så det at det nytt, og folk de har negative holdninger. De som ser det geniale I å ha en stillegående båt, de kjøper sporenstreks. Men ikke rekkevidde et problem? Det et størst problem for de som ikke har elbåt. De lager et imaginært problem. Det jo et prisspørsmål også, da. Ja, altså vi har jo forsøkt alle typer batterier, fra startbatterier og fritidsbatterier, AGM-batterier. Så nå har vi litiumferritfosfat. Ja, ok. Og det da koboltfritt og miljøvennlig? Ja, så miljøvennlig som man kan få det til å bli, og så varer det veldig lenge. Og når det gjelder den der fornybarheten, så den nye båten vår, den bygges I resirkulert aluminium. Den har korkbelegg, den har alt som kan resirkuleres. Det har vi montert ombord. Men det mange som har elbil som på en måte kommer til deg nå? De interessert I elektriske båter og motorer? Ja, det det faktisk. Og der noen som vi sysler med å bygge sånn mikrogrid, hvor de har båten som batteribank ved hytta, og så har de båten også ved garasjen hjemme om vinteren som en batteribank. Ja, det jo kjempeinteressant, for det jo på en måte et veldig stort batteri som du da store deler av året ikke bruker. Ja. Så hvis du da kan koble den på hytta, så det jo en interessant løsning. Jo, absolutt. Og så lade. Altså på hytta så kan du ha solceller, det kan du ha ved huset også. Så det kan gå alle veier. Så det jo den tryggheten folk gjerne vil føle på sjøen da. Absolutt. Får man det med en elbåt, vil du si? Altså, vi får det etter at du har blitt vant til det. En elmotor har en bevegelig del. Det veldig, veldig sjeldent det går I stykket. Altså service på, det en sprayflaske med elektroklin. Jeg satt og regnet på det, så fant jeg ut at hvis jeg hadde montert inn et sånt Tesla-batteri I en sånn snekke,
så ville holdt I massevis å lade båten en eneste gang, en gang før du setter den ut, og så kjøre hele sommeren og hele høsten med den. Hva tenker du på det? Jo, sånn attraktiv tanke. Det har jo vært et prisspørsmål frem til nå. Altså, våre batterier veldig gunstige, men det blir en veldig stor kostnad hvis du skal ha så stor kapasitet. Men interessant det. Men du får jo ikke brukte batterier for en ganske grei pris, da, selv om det koster litt, så får du jo ikke brukte elbilbatterier. Det noe du har tenkt å vurdere å bruke? Ja, foreløpig ikke, fordi at våre batterier konkurransedyktige med 10-15 år gamle batterier. Vil du si at det jo mange som ikke har lademulighet på brygga si, da, på sin egen båtplass. Vil det være mulig å ha en elbåt allikevel med et litt stort batteri? Vil du si det? Ja, absolutt. Absolutt. Men det skal være veldig lang avstand til lademulighet før en ikke ja, ser seg tjent med en elbåt. Vi har en kunde som hadde 50 meter til hytta fra brygga, og der la vi bare en ledning I et plastrør, så var den ordnet. Så med en vedlikeholdslading I solcelle eller en propell, så der finnes alltid muligheter. Og så det sånn at de som har elbil jo vant til at det en viss sånn infrastruktur da, som du har som en sikkerhetsmargin. Det har du vel ikke på sjøen på samme måte? Nei, men det bare et tidsspørsmål for Arendal. Havn har, Lillesand har, og alle har jo tilgang på strøm. Og det finnes. Og det klart det at jo flere båter, jo bedre infrastruktur blir det. Og så det de fleste gjestehavner har jo også lademuligheter. Det akkurat det. Det jo sant at en lystbåt den brukes I snitt sånn 30 timer I året? Hvor mange ganger tror du at man må lade da elbåten sin I løpet av en sesong? Nei, altså det spørs hvordan du bruker den, men hvis det sånn fra hytta og inn til fastlandet, så trenger du ikke lade med den en gang. Men det jo noen som kjører ture rundt I skjærgården, og jeg vil tippe en 3-4 ganger, så vil det holde. Så det du sier at det her motforestillingen oppe I hodet til folk og ikke I virkeligheten? Ja, I og med at det nesten ingen elbåter, sånn at de utallige som kommer og kommenterer, de har ikke elbåt. De fleste motforestillingene pleier å forsvinne når de kommer ombord I båten. Tror du båtfolket litt mer konservative enn for eksempel bilister, og litt lettere å gå over til elbiler? Ja, men det er konservatismen vel heller bundet opp til penger. Så lenge ikke vi har noe insentiv som bilene har, så blir det litt vanskeligere å få markedsføre seg. Ja. Så du sier det politikerne må på banen med noen ordninger, sånn som man gjør med bilen? Og de har jo sagt fra dag 1 at det her det må vi få til. Men det kanskje ikke nok folk inn I departementene. Nei, vi får sende oppfordringen videre. Tror du, i Norge så har vi vært foran alle andre land på elbiler. Det også California, og nå kommer jo Kina og flere andre, så det virkelig jomer etter. Men det sånn på elbåter så henger vi etter? Der henger vi etter. Svenskene ligger jo langt foran oss. Hva skyldes det, tror du? Nei, jeg vet ikke. Der jo, altså hvis du rundt og ser båtparken I andre land, så ser du jo at det helt gale, Mathias, her I Norge. Ja. Du skal ikke ha en motor, du skal ha to, og det skal være større enn naboen. Ja, det også mitt inntrykk når du blar opp et norsk båtblad I forhold til et svensk eller et tysk, for den saks skyld, så fokuset veldig merkelig I Norge. Ja, det så... Det grenser mot det absurde at du skal ha mange hundre hestekrefter for å komme fra hytta, altså rundt. Altså, båtopplevelsen den er jo fjernet til at du har et transportmiddel som ikke, du kan ikke kommunisere I den farten. Så det er vel mye show-off.
Ja, før så var liksom hyttebåten var 17 fot og 30-40 hester, ja. Og nå er det liksom 22 fot ribb med 2x250. Det er liksom følelsen i alle fall når du er i gjestehavna i Risør om sommeren. Ja. Men det er jo, det har jo fjernet seg det at at du kjører tur med båten. Mm. Du kjører båten til et sted for å hygge deg. Mm. Altså, det mellomrommet, det er fjernet. Mm. Men når vi nå får mer stillegående elektriske båter, med litt sånn her er det jo kjøleskap og alt mulig, så det er jo litt luksus som bor også, ja. Så vil kanskje den, at man kan komme tilbake til sånn som det var før, da, at man var underveis med båten. Det kommer tilbake mye, også det at det er fartsbegrensninger. Mm. I de fleste stedene så er det innført fartsbegrensninger nå, og om x antall år så vil jo, skal du kjøre fort, så vil du måtte omtrent ut av synsvidde. Mm. Og da er det ikke noe interessant å ha en stor båt. Du har ingen å vise den frem til. Nei. I tillegg til at dere leverer båter, nye båter med ferdige elmotorer, så driver jo dere elektrifiserer gamle båter. Ja. Og det er kanskje en del interesse for dere? Det er veldig interesse, og vi har jo 10-12 båter stående her og venter. Så hvis båten er bygd før 98, så gjør vi det rett frem. Mm. Etter 98 så forlanger jo regelverket at produsenten skal godkjenne at den ombyggingen blir gjort. Noen av disse båtmotorene er jo såpass enkle at det er ganske mange som kan gjøre det her selv og heise ut dieselmotoren og inn på plass med en sånn motor som det leverer. Vi har levert kit til noen som har gjort det selv, og det er sånn plug and play. Og nå skal vi jo til oss å utvikle våre egne motorer også. Ja. Så okay. for at Norge skal ha et eget produkt. Ok, så dere leverer da en innbordsmotor som dere produserer fra grunnen av selv. Ja. Hva vil skille den og andre motorer på markedet? Ja, altså, jeg mener på at den er mye bedre, selvsagt. Mm. Men den er mye lettere. Mm. Og så der skal vi utvikle innbordsmotorer og seildrev, styrbare seildrev. Ja. Sånn at det blir som en podd hvor motorene, eller elmotorene er tatt opp i friluft. Ok. Når er det vi har det klart, tror du? Det kommer neste år. Neste år, ja. Så du, det her er vekstbransje? Ja, det er absolutt vekstbransje. Det er noe som vi virkelig ser vil komme. Mm. Og vi håper på at det kommer flere også. Mm. For det var jo utallige båtprodusenter i Norge før, motorprodusenter, de forsvant vel først, og så båtprodusentene, de forsvant, men jo flere du er, jo flere kan du dra, for det er jo ikke 10 båter som skal elektrifiseres, det er mange 100 000. Veldig spennende. Tusen takk. Var hyggelig.